Hei, Cassie. Hvordan går det? Det går så bra. Alt er fantastisk. Tenker ikke på organisasjonen litt en gang. Ørne gjør mer ut av livet. Jeg vil også. Men for å gjøre mer ut av livet, så må man nesten ha hatt et liv først. Hva er det du snakker om? Frem til nå har jeg faktisk levd et dobbeltliv. Det er sant, men så er ett av de hemmelige, mens det andre er kjedelig. Casey, du har prøvd å være anonym så lenge nå, at folk ikke vet at du er elev her engang. Nå snakker du bare visvas her, ok? Står til med deg, Marissa. Ny elev, hallo. Darian, jeg er Casey. Vi har kjent hverandre lenge. Casey? Nei, du døde jo! Vent, hvis det ikke var deg, hvem var det sin begravelse da? Hva er det du snakker om? Jeg satt jo ved siden av deg i første klasse. Første klasse? Tror ikke det. Sånt blir for dyrt for meg, ass. Uansett da, jeg har undervisning straks. Vi ses på kampen, Marissa. Mm. Og, bra du ikke er dem da, Kerry. Det er Casey! Og det vet du! Greit, du har rett. Hva sa du? Jeg sa du har rett. Åh, det vet jeg. Men det skjer jo så sjelden at jeg ville høre det på nytt. Er det sånn at folk bokstavlig talt ikke vet hvem jeg er? Så praktisk talt dø, da. Hvis jeg ikke kan være spion lenger, så må jeg være en som blir lagt merke til. Vet du hva? Jeg skal bli en ny meg. Endelig! Nissen fikk brevene mine. Ok, nye Casey. Vi henger med gutta på kjøpesenteret. Jeg tror du er skulkesvære sin type. Marissa, jeg snakket om å engasjere meg for noe på skolen, sånn at folk vet at jeg eksisterer. Noe sånt som mattelaget. Den nye deg ligner visst på den gamle deg. Kjedelig! For mer som dette, følg med på Disney Channel.